Charlton Huddersfield. Åh, det er et eventyrlig selvmål! Det er det sykeste selvmålet jeg har sett! Jeg har skåret noen fine sjøer. Kan du sangen fortsatt, Trevor? Jeg må synge inn. Kom igjen, du kan liten sangen. Du kan jo sangen til Danny, Danny Bat. Bat, Bat. Det stemmer. Nydelig. Nei. Du, hvor dum kan du være? Dommeren står 3 meter unna. Det er fullstendig jernteppe. Åh! Yeah. Oh! Ta vare på muligheten for dette her. 3-0. Til Everton. Jeg klarer ikke. Jeg elsker denne klubben selvfølgelig, men fytt i helsikkert så jeg synes synd på Sunderland. Altså. Og velkommen til deg, Alexander. Skal jeg ha sagt takk med at jeg velger å si vær så god i dag? You're laughing. What's going on? Yeah, no, I love your Cockney accent. I'm laughing not because of... Again, who scored for Palace? Hangeland. Hangeland has scored from the corner. Well, here we can see it. Here, little header. And there's the volley. And he applauds himself. And he applauds. Hele feltet skarpt på bakre stolpe. Ja, noen ganger så... Bless you, son. Yes, eventually. Stoke have taken the lead. Okay, dette det styggeste målet. Ja, jeg skulle akkurat til å si. No such thing as a stigma, Eric. Men du hadde ikke du bursdag? Ser du, det en som husker det, Trevor. Det en som husker det. Men det greit. Ja, er det gratulerer med dagen? Tusen takk. Big four, I knew that. I was just playing. Of course I was playing. I'm in the paper. Kan noen komme inn med en fjernkontroll for min TV med Leicester West Bromwich på slår seg av om 40 sekunder? Utenfor månene. Heisan, sveisan. Alle er på plass. Alle er klare. Ja. Per Jarle. Det var Klaus. Han fikk telefonen av konen sin nettopp. Okay. Når vi var ute og spurte, hvor i helsiken var du henne? Han så han ikke på TV. Da så han bare dere tre. Ja. Så han trodde, og hun trodde at han var ute på noe skummelt eller noe. At hun stolte ikke på deg i det hele tatt. Cheers, mate. Jeg håper hun ser på nå. We've had incredible weather in England, but now it's turned like it is here in Bergen. Rains a lot of the time. Ja, og så kommer denne. Det er vel over kajkanten. Det er over kajkanten. I managed Manchester City up from that division. Yeah. And about 4 weeks before Christmas, we went to West Brom. We lost 4-0, and I said to my staff, this team can't even finish in the top six. We won the league by 12 points and broke 6 club records. Noen må komme inn fra regi og fikse den ene TV-en, nemlig TV-en Petter ser kampen, for den slår seg av automatisk om 40 sekunder. Well, it's just, I'm just looking at a picture of Roy Keane on the bench for Aston Villa, and he's not a happy chap. I mean, you know... Is he ever? No. I live near him and I see him, and even his dog walks 5 yards behind him when he's walking in hell. So make of that what you will. The football must be bad. Yeah. Stinky winky. There he is. Yeah. There's the Teletubby. Oh. There he is. He doesn't look very interested. He wouldn't be used to weather like this coming from Holland. It's very flat in Holland, as we know. And it can get quite windy. We're right on the coast here, down in Southampton. It can get a bit cold down there. Can it? Yeah. Oh, yeah. Yeah. Okay. Ja, greit. Dette har blitt et væreprogram. Og så følger vi også, og det er faktisk jeg som skal følge den. Men du kan synge? Nei. Du ser ut som du henter rett ut fra Sølvguttene, Kasper. Jeg ser det. Hvis vi klarer å finne bildene, se på dette her. Det er lett kjekling. Dette er dans for lokale. Jeg husker på de gamle championship managerspillene, så var Steven Reed, han var defender, attacking midfielder, right, left, center. Så han kunne brukes hvor som helst. Akkurat nå så går han nok inn i en defensiv rolle. Ace Brownie, Kelly, Don, Hangeland, Ward, Velassi, Ledley. Ser du, du trenger ikke ta alle. Okay. Du skal lese opp alt. Okay. What do you think of the start of the season for Liverpool so far? Next question. Den er inne. Den er inne. Never in. You're going against goal line technology. Du må jo rope ut hvis du har noe. Da roper du ut. From about 30, you've been after me all day since I read out the team sheet. Nobody else did it. Get a bollocking. Angry the whole game. Now he's arguing with the linesman for offside. Finish. Phil, you're in for every time I'm on you, Phil. Sorry. To me. Sorry. That again. Well, I think Phil wants me to talk because every time I talk. Oh, what a Liverpool. Just joking. Oh, you're
oi. Chance. Oh, it's over the bar. No, Joe. No. Are we on? We're on. Take it off. Sorry, Phil. There's a penalty. Hold on. Oh. Hold on. Oh, no. Chance, Jordan Henderson. Straffesparkus hits up. Straffespark. Hits the crossbar. But Phil, we need to get back to Turf Moor because Danny Ings has taken the penalty. Oh, no. Yes. Oh, my goodness. Get back to Anfield. Get back to Anfield.